så er det jo ikke spikeren vanligvis man tar. Så vi har pakka en vanntettsekk med full skift. Veldig viktig. I tillegg så er blylodd oppi for å simulere vekten av det jeg pleier å ha på vinteren med matpakke, vannflaske, vedkubber. Så jeg ifra at det har vært en uhell. Beint ute på isen, et lite sånn sitteunderlag som man stiller seg på for å få litt isolering på føttene. Den kommer til å komme her på isen. Og da kan vi stå på. Og jeg ser hvordan jeg flyter, nå har jeg vannet sånn grei høyde for å jobbe frisk. Så er det hogge. Det er han prøver nå og kommer seg med overkroppen på isen, legger seg flatt i beina og kommer sakte fram. Og det er veldig realistisk at det flyter vann på isen som gjør det glatt. Isglatt. Og det er ganske rødt. Typisch Mannschaft. Man er veldig rolig. Rolig når det er 20 grader i vannet. Men Leos, vi har oppdaget det. Du kan bare plystre litt, vet du. Folk sine døder. Tre vers. Klarer du å få beina lenger bakover? Må opp med beina. Slå som en bive. Opp med beina. Der ja, der ja. Men det hjelper utrolig. Du hører på kristen. Hadde du tenkt å varsle noen, eller? Ja, du sa det på. Var det på? Se på alle de andre og tenker, det skal jeg huske, og det skal jeg huske, og det skal jeg huske. Men jeg gikk. Eller gå tilbake og prøve å svømme inn. Tenk deg at du skal svømme inn. Ja, nå kommer du da opp. Nå, slå med beina. Jævlig. Sånn er det bra. Jep, nå har du det. Det var helt riktig. Thank you.
hjelper. Kan vi komme litt lengre frem og få iskanten litt ned? Ja, sånn det bedre. Jep. Ja. Du ute varme her? Kjempebra. Ja, du ser sekken flyter veldig. Veldig mye oppdrift. Mye oppdrift, ja. Ja, kanskje åpne den, så se går det litt bedre. Det en sånn svart. Jeg må åpne, åpne eller bare låse. Her en speilbank. Det var spennende. Han hadde dem i stappa bare ned i lomma. Og han hadde de rett opp. Hvis du får taken der, og så... Ja, der, sånn går der, det. Der er den. Fyke festen. Ja. Ja. Kjempebra.